Salme 48, en læresalme av Asaf. Lytt, mitt folk, til min lære. Vend øret til min munns ord. Jeg vil åpne min munn med bildespråk. Jeg vil la det strømme frem gåtefulle ord fra gammel tid. Det vi har hørt og vet, og vet det våre fedre har fortalt oss. Det vil vi ikke skjule for dere, barn, for den kommende slekt. For den kommende slekt vil vi kunngjøre Herrens pris og hans styrke og de undergjerninger som han har gjort. Han har reist et vitnesbyrd i Jakob og tatt en lov i Israel som han bød våre fedre å kunngjøre for sine barn. For at den kommende slekt, de barn som skulle bli født, skulle lære å kjenne dem, så de igjen kunne stå frem og fortelle dem for sine barn. Slik skulle de sette sitt håp til Gud, og ikke glemme Guds gjerninger, men holde hans bud. De skulle ikke bli som sine fedre, en oppreist, oppsettig, gjenstredig i slekt, en slekt som ikke gjorde hjertet fast, og som ikke var trofast mot Gud i sin ånd. Efraims sønner, væpnet beskyttere, vendte om på stredens dag. De holdt ikke Guds pakt, og ville ikke vandre i hans lov. De glemmer hans store gjerninger og de under som han hadde latt de se. På fedrenes øyne hadde han gjort under i landet Egypt på Soans mark. Han kløvde havet og lot den gå gjennom det. Han lot vannet stå om som en vold. Han ledet de ved skyer om dagen og hele natta ved lysende ild. Han kløvde klipper i ørkenen og gav de å drikke som er av store vanndyp. Han lot bekker springe fram av klippen og som vann. Nøtt, vann flytende som strømmer. Men de fortsatte å synde mot han og var stridig i gjerninger mot den høyeste i ørkenen. De frista Gud i sitt hjerte. Så de krevde slik mat som de hadde lyst på. Og de talte mot Gud. De sa, kan vel Gud dekke bord her, bor i ørkenen? Se, han har slått klippen så vann veller fram, og bekker strømmer over. Men kan han også gi brød? Kan han skaffe kjøtt til sitt folk? Da Herren hørte det, ble han harm. Ild ble opptent mot Jakob. Og vrede reiste seg mot Israel, fordi de ikke trodde på Gud og ikke stolte på hans frelse. Han gav skyene der oppe befaling og åpnet himmelens sluser. Han lot manna regne over de til føde og gav de korn fra himmelen. Mennesker spiste englebrød. Han sendte de mat så de ble mette. Han lot østavinden fare ut på himmelen og førte sønnen av vinden frem ved sin styrke. Han lot kjøtt regne nedover de som støv og vingende fugler som havets sand. Midt i leira lot han dem falle rundt omkring deres boliger. De åd og ble mer enn mette. De lystet etter gav han de. De hadde enda ikke vendt seg fra sin lyst, enda var maten i deres munn. Da reiste Guds vrede seg mot dem. Han drepte de kraftigste blant dem. Israels utvalgte menn slo han ned. Til tross for det, alt dette, for satte de å synde, og de trodde ikke på hans undergjerninger. Derfor lot han deres dager svinne bort i tomhet og deres år i forferdelse. Når han drepte noen, søkte de han. Da vendte de om og søkte Gud. De kom i hu at Gud var deres klippe, den høyeste Gud, deres gjenløser.
men de bedrog ham med sine ord og løy for ham med sin tunge. Deres hjerte han hang ikke fast ved ham. De var ikke tro mot hans pakt, men han var barmhjertig. Han tilgir misgjerning og ødelegger ikke. Mange ganger vendte han sin vrede bort og lot ikke til oss alle barmhjertige bryte frem. Han kom i hu at de var kjød, et åndepust som farer av sted og ikke kommer tilbake. Hvor ofte de var gjenstridige mot ham i ørkenen. De gjorde ham sorg i ødemarka. De frista Gud på ny og krenka Israels hellige. De mintes ikke hans hånd den da han forløste de fra fienden. Da han gjorde sine tegn i Egypt og sine under på Soans mark, han gjorde deres elver til blod. De kunne ikke drikke av bekkene. Han sendte blodtørstige fluer som fortæra de og frosk som plaga de. Han gav deres grøde gangeren og deres avling til gresshoppene. Han slo deres vintrær med hagl og deres morbærtrær med haglsteiner. Deres fe overgav ham til hagl og deres jorder til lynild. Han sendte mot sin brennende vrede harme for bitrelse og trengsel, en skar av engler som brakte ulykke. Han gav sine vrede fra et løp mot de. Han sparte ikke deres gjeld for døden, men overgav deres liv til pesten. Han slo alle førstefødte i Egypt, mannskrampens førstegrøde i Kanans telt, og han lot sin folk bryte opp som en saueflokk. Han førte de som en jord i ørkenen. Han ledet de trygt, og de frykta ikke, men havet dekka deres fiender. Han førte de til sitt hellige landemerke, til det berg han hadde vunnet. Han drev hedningene ut for deres øyne, og deres land skiftet han ut som arv til sitt folk, og han lot Israels stamme bo i deres telt. Men de frista Gud, den høyeste, det var gjenstridige mot han, og de aktet ikke på hans vitnesbyrd. De falt fra og var troløse som sine fedre. De ble utstoppelige, liksom en bue som svikter. De vakte hans harme med sine offerhauger og gjorde han nedkjær med sin utskårne bilde. Gud hørte det og ble redd. Han fikk avsky for Israel, og han forlot sin bolig i Silo, der teltet han hadde slått opp blant menneskene. Han overgav sin styrke til fangenskap og sin herlighet i fiendens hånd. Han overgav sitt folk til sverd og ble harm på sin arv. Ild fortærte den dets unge menn, og jomfruene fikk ingen bryllupssang. Dets prester falt på sverdet, og det enker for ikke holde i sørgehøytid. Da våkna Herren som av en søvn, lik en stridsmann som våknet fra vinen. Han slo sine motstandere tilbake og førte evig skam over dem. Han forkasta Josefs telt og utvalgte ikke Efraims stamme, men han utvalgte Judas stamme, Sions berg, som han elsket. Han bygde sin helligdom lik høye fjell, lik jorda som han har grunnfestet for evig tid. Han utvalgte David sin tjener, og han tok ham fra sauekveen. Han gjorde sauene som ga melk. Han gjette sauene som ga melk, men han satte ham til å hyrde for Jakobs sitt folk, for Israels sin arv. Og han voktet de med oppriktig hjerte og førte de med kyndig hånd.